Da vi klar. Velkommen. Biotorsdag igjen. Og det siste i mars. Det betyr at nå det snart vår i hvert fall. Og Biotorsdagen her på Realfagsbiblioteket et samarbeid med Skolelaboratoriet for biologi, som vi setter uendelig pris på. Det har vært veldig mange gode foredrag her på denne scenen i faktisk snart 3 år. Det innebærer at det blir streamet direkte og også lagt ut som film, som gjør at man i ettertid får glede av foredragene. Og Realfagsbiblioteket nettopp scenen for formidling av realfag. Det spesielt morsomt når det biologi. Jeg heter Kirsten Borsa Haraldsen og biologen på Realfagsbiblioteket. Det ryktes i dag at det en del tokt og feltarbeid, og at biologene ikke nødvendigvis hadde tid til å komme. Noen biologer det vel her. Men dette en scene for nettopp å formidle interdisciplinært, sånn at man møter hverandre på tvers av fag. Og i dag skolelaboratoriet representert ved Lina Meltag, alias Tone Gregers, som skal introdusere dagens foredragsholder. Jeg må si allerede nå at vi pleier å sette opp en utstilling om både tema av våre bøker fra samlingen, og også printe ut foredragsholderens artikler, så det må dere ta med dere hjem når dere går, så dere har fine ting å lese på. Vær så god, Elina. Yes, tusen takk for en herlig introduksjon av introduksjonen. Mitt navn Elina, og jeg jobber som kommunikasjonsrådgiver på Institutt for biovitenskap, og jeg har gleden av å være vertinne på vegne av Tone Fredsvik Gregers, som ansvarlig for biotorsdagene. Tone driver også skolelaboratoriet for biologi med et enormt formidlingsengasjement, men hun hadde dessverre ikke anledning til å komme i dag, men heldigvis så ble det biotorsdag allikevel. Personlig så jeg litt ekstra glad for å være her i dag, for Bente Edvardsen har vært en av foreleserne i faget Marine Algers økologi og systematikk, som var et av fagene jeg tok i begynnelsen av masteren min. Og ettersom jeg ikke biolog selv, så, og jeg heller ikke hadde noen særlig idé om hva en alge var for noe, så var det kanskje et litt tøft kurs å ta tak i og kaste seg ut i. Men resultatet ble jo at jeg elsker alger. Og jeg ikke alene om det. Selveste Craig Venter, mannen som sekvenserte det menneskelige genom for første gang, han har startet et prosjekt med Exxon Mobil, et oljeselskap, hvor han har fått $600 millioner til å finne en superalge som kan lage olje av CO2 og lys. Vi kan kalle det en slags oil-G i stedet for algae. Og selv om han en profilert person, så bygger jo alt arbeidet han gjør på det systematiske arbeidet som Bente og andre algeforskere legger til grunn. Og Bente forsker blant annet på hvordan klima vil kunne påvirke algensammensetningen og dermed hele økosystemet i havet. Hun bruker DNA-sekvensering og elektronmikroskopi for å se hvordan algepopulasjoner varierer i ulike deler av verden gjennom årstidene. Og i hennes arbeid dukker det av og til opp helt nye arter, eller andre gamle arter kan vise seg å være litt feil plassert i slektstreet. Bente har også vist en utrolig interesse for de litt upopulære algene, eller kanskje skadelige eller giftige algene. Og dette eksempler på hvorfor for eksempel blåskjell i perioder kan være giftige. Men alger som inneholder potente giftstoffer, de kan jo også ha bioaktive stoffer, altså det vil si mulig potensielle medisiner for fremtiden. Og det noe av det som Bente også med på å lete etter i den fantastiske algekultursamlingen som hun har vært med å starte. Og det Nordens største algekultursamling. Så jeg overlater ordet til Bente. Gi henne en fantastisk applaus, og så det bare å glede seg. Takk, Kirsten og Elina, for introduksjon. Så da skal vi gå over til foredraget om planteplankton i havet. Skal vi se.
Der har vi. Og siden ikke alle av dere kanskje vet så mye om planteplankton, så skal jeg begynne å si litt om hva det og deres utrolige betydning i havet. Ikke bare i havet, men også på jorda og for klima faktisk. Og vi lurer jo også på hvordan vil klimaforandringer påvirke planteplankton, både produksjon og sammensetning. Så det skal jeg belyse det spørsmålet. Jeg skal fortelle litt om hvilke metoder vi bruker til å studere planteplanktonsammensetningen i havet ved å bruke DNA-analyser. Og så skal jeg vise litt fra vår forskning, både fra Oslofjorden og fra Arktis. Og jeg begynner helt med vår planet. Den er jo blå, den kalles for en blå planet, og grunnen til det er jo at 71% av overflaten er dekket av hav. Og det er mye vann på jorda, gjennomsnittsdypet er 3800 meter. Og algene trenger jo lys, så det meste parten av algene de befinner seg hvor det er nok, eller hvor det, de øvre 200 meterne cirka, hvor det er nok lys for fotosyntese. Og hva er nå planteplankton? Ja, det er altså mikroskopisk små, vanligvis encellede alger. De svever fritt i vannet, de driver med strømmene. Noen har svømmetråder og kan svømme litt opp og ned, men de kan altså ikke svømme mot strømmen. Og de har klorofyll, og de utfører fotosyntese, og de er primærprodusenter. Og planteplankton de er svært forskjellige i både utseende, størrelse og form. Vi deler av og til dem inn i to størrelsesgrupper, mikroplankton, som da er fra ca. 20 til opp til 300 mikrometer, eller tusendels millimeter. De regnes som store. Der finner vi for eksempel dinoflagellater og kiselalger. Det er de viktigste gruppene, både i havet og innenfor denne størrelsesgruppen. Og disse kan vi se i lysmikroskop, og vi kan ofte også identifisere de til art i lysmikroskop. Men i tillegg så har vi de små nanoplanktonene og picoplanktonene. De minste picoplanktonene, de er så små som bakterier, og faktisk så er noen av picoplanktonene også bakterier, cyanobakteriene, men de har fotosyntese og regnes som planteplankton. Men vi har også eukaryote alger som er bittesmå, omtrent som en bakterie. Det er picoplanktonene. Og så har vi altså noen viktige nanoplankton. Det er sveperflagellater, og også dinoflagellatene kan være svært små. Og ofte så trenger vi som oftest vil jeg si, så trenger vi elektronmikroskop for å identifisere disse til art. Så her er det derfor en stor, mye ukjent. Vi kan også bruke DNA-metoder for å både påvise de og se hva identifisere de. Og alger, det er jo ikke, og ikke heller planteplankton, er jo en ensartet gruppe med felles opphav. Vi finner de på ulike grener på livets tre. Så alle, her har vi alle eukaryotenes tre, og så har vi bakterier og arkea her. Og da kan vi se at alle grupper som har en stjerne, der finner vi alger. Så vi finner alger i svært ulike grupper. Men det som er felles for dem er at de har altså klorofyll og fotosyntese, og de skiller seg fra planter ved at de ikke har røtter og stilk og blader. Og planteplankton er jo grunnlaget for nesten alt liv i havet. Her har vi planteplanktonene, og de spises, de største mikroalgene, de kan spises direkte av dyreplanktonene. Men de små nanopikoplanktonene, de spises først av protozoer, som altså er encellede organismer, heterotrofe uten fotosyntese, som så kan spises av dyreplankton, som kan spises av småfisk, som spises av storfisk og så videre. Og i tillegg til at det er mat til dyrene, så er det også, skiller de ut sukker ut i vannet, både når de dør, men også som levende. Og dette er da næring til alle bakteriene i havet. Og dette kalles jo da den mikrobielle løkken. Og både produksjonen av planteplankton, men også sammensetningen, har betydelse for produksjonen av høyere trofiske nivåer. Vi pleier å kalle, altså vi har en felles navn for både planteplanktonene, de eukaryote, og for disse protozoene, og det er protister. Og vi studerer protister, uansett om de har kloroplaster eller ikke. Det er altså encellede eukaryoter.
Og planteplankton, de har jo fotosyntese akkurat som, som planter. Og de fanger opp CO2 fra vannet, og omdanner det ved hjelp av sollys og klorofyll inne i cellene til sukker og oksygen. Og bruker også vannet som en del av bestandsdelene. I tillegg så trenger de jo næringssalter, akkurat som planter. Nitrogen og fosfor for eksempel, og sporstoffer som byggesteiner i fotosyntesen. Og planteplankton er jo små, og de utgjør en forholdsvis liten biomasse i forhold til den totale fotosyntetiserende biomassen. 0,2% har man regnet ut at cirka planteplankton utgjør. Og det representerer den lille blå prikken her, mens landplanter utgjør 99,8%. Men til tross for dette så produserer planteplankton halvparten av all primærproduksjon og cirka halvparten av all oksygen på jorda. Og hvordan kan det være mulig? Jo, grunnen til er at planteplankton er svært effektive i sin primærproduksjon, i sin fotosyntese, og de har svært rask omsetning. Her ser vi omsetningen, fornyelsen av en bestand. Planteplankton den kan fornyes kanskje 50 ganger i løpet av et år. Det vil si, hver uke så vil det være nye celler ute i fjorden, som da har blitt oppstått fra de gjennom todeling som var der forrige uke. Mens planter på land de har en fornyelse på kanskje gjennomsnitt hvert tiende år. Og denne effektiviteten gjør at vi altså har halvparten av all oksygen vi puster inn, og alt CO2 som fanges opp på jorda er av planteplankton. Så da gir jo det seg at de er svært viktige. Og et viktig spørsmål som vi stiller oss, ikke bare forskere, men i samfunnet, det er jo hvordan vil klimaforandringer påvirke planteplanktonproduksjonen? Og vi vet jo at faktorer som lysforhold, tilgang på næringssalter og temperatur påvirker planteplanktonets vekst og produksjon. Og det er jo faktorer som også forandrer seg med klimaforandringer. Og vi vet at vi har målt nå, forskere, at havtemperaturen har steget med 1 grad etter førindustriell tid. Så dette er fra en artikkel av Hansen et al. I fjor. Og i tillegg til at temperaturen har steget, så er det jo andre faktorer som også indirekte forandrer seg på grunn av det. Isen i polområdene smelter, og når isen smelter så får vi mer åpne områder i polområdene. Det gjør at det kommer mer lys til algene i polområdene. Men det fører også at vi får mer ferskvann, som legger seg som et lag over det tunge, salte vannet. Og vi får en lagdelning, en skiktning, som gjør at vi også får mindre omrøring av næringssaltene fra dypvannet, og som da også gir mindre næring til algene. Og vi får noen steder mer ekstremvær, mer nedbør, og ferskvannstilførsel som også bidrar til denne lagdelingen i havet og langs kysten. Det kan også føre til mer organisk materiale som blir oppløst i vannet fra land. Vannet blir brunere, vi kan få mindre lys i vannet, og også et lavere pH. Og alle disse faktorene kan på ulike måter påvirke produksjonen av planteplanktonet. Og vi ser allerede i dag forandringer, for eksempel i polområdene, noen deler av polområdene, så får vi økt planteplanktonproduksjon på grunn av at vi får mer åpent vann. Andre steder ser vi lavere produksjon, for eksempel i varme strøk, hvor vi får en veldig sterk lagdeling og mindre næring til algene. Så hvordan, og i tillegg så, til at vi får lavere produksjon, så kan vi også få en forandring av sammensetningen, altså sammensetningen av planteplankton. Og det er eksperimenter som har vist at når vi får økt temperatur, som i dette eksperimentet her for eksempel, hvor ved normal temperatur så hadde vi store alger, her ser vi store kiselalger. Ved en stigning av temperaturen så får vi en større andel av små alger. Og det kan også, det samme effekten kan vi få når vi får mindre næring, for da er det lurt å være liten. Og når vi får en større andel av små celler i næringskjeden, så innebærer det at vi får et ekstra ledd i næringskjeden.
og en mindre effektiv næringskjede som kan føre til at vi får lavere produksjon av de høyere trofinivåene, for eksempel lavere produksjon av fisk, hvis det er begrensning av maten som styrer produksjonen av fisk. Så både produksjon, men også sammensetningen altså av betydning for og som kan forandres med klimaforandringen. Så de forskningsspørsmålene vår forskningsgruppe stiller oss, vi trenger altså mer kunnskap for å forstå effektene av klimaforandringer. Så de spørsmålene vi stiller oss er både hvilke planteplankton og protozoer, vi kaller disse altså protister, er til stede i de områdene vi undersøker. Og finner vi kanskje nye arter for vitenskapen eller for området? Og hvordan varierer disse ulike protistene i både mengde og gjennom året og med dypet i ulike områder, kystvannet og i Arktis? Og hvordan vil ulike miljøfaktorer påvirke deres forekomst og både sammensetningen i samfunnet? Og vi ønsker jo også selvfølgelig å vite hvilken funksjon har de. Er de primærprodusenter? Fungerer de som planteplankton? Er de heterotrofe? Det vil si de vil spise andre alger eller bakterier? Eller kanskje parasitter? Så det prøver vi å finne ut av. Og vi bruker blant annet DNA-metoder for å undersøke sammensetningen av disse protistene i havet. Og hvordan gjør vi nå det? Kort fortalt. Vi har da en vannprøve. Her ser dere en veldig konsentrert vannprøve. Med fullt av alger. Ja. Og så tar vi hele den prøven og ekstraherer ut DNA. Vi oppformerer et markørgen. Et markørgen som vi kan bruke til å identifisere hvilke arter som forekommer i denne prøven. Og dette markørgenet, vi kanskje får mange millioner kopier av dette markørgenet i vår prøve, så sekvenserer vi det. Vi får en nukleotidsekvens som da er typisk for den arten. Og noen ganger så er den akkurat lik som det vi som den sekvensen som arter som vi kjenner fra før. Og da kan vi si at denne arten her, Emiliania, den har vi i vår prøve. Men ofte så får vi sekvenser som vi ikke kjenner til hvilken art den representerer. Og da kan vi kanskje klassifisere den i det minste til en gruppe. For eksempel at dette hører til dinoflagellater, det hører til kiselalger. Men vi har altså ikke referansesekvenser til den. Og grunnen til det kan være at dels er dette en ny art for vitenskapen, men det kan også være at det er en art som vi kjenner, men bare fra mikroskop. Det kanskje, vi har ikke klart å dyrke den enda, og heller ingen sekvenser fra den. Så det kan være begge disse mulighetene. Og siden vi ikke helt vet om dette representerer en art eller ikke, så kaller vi ofte det for en genotype, eller OTU, som dere kanskje skal se på noen av figurene etterpå. Men det skal altså tilsvare omtrent en art. Og nå skal jeg si litt om vår forskning. Og da, både fra Oslofjorden og Arktis, vi har vel spesielt fremheve to unge forskere, Eliane Egge og Sandra Granstad-Dinschenko, som har produsert en del av disse resultatene som jeg skal vise, men også andre medarbeidere som dere skal få høre om til slutt. Vi har hatt flere prosjekter i Oslofjorden, hvor vi har reist ut til ytre Oslofjord en gang i måneden i 2 år. Og vi har vært med vårt forskningsfartøy, Trygve Brårud, og vi har samlet inn ulike miljødata, kjennskap om miljøforholdene, altså temperatur, altså de fysisk-kjemiske forholdene, og også samlet inn prøver til DNA-analyser og til mikroskopering og kulturer. Sånn kan det se ut ombord på båten. Vi har altså vannhentere, og her kan vi hente opp vann fra ulike dyp. Og når vi har fått opp kanskje 20 liter vann, så filtrerer vi det. Så vi samler opp planktonene fra vannet på sånne filter som dette her. Og vi deler de oss opp i ulike størrelsefraksjoner. Så her har vi spesielt sett på de små, som er da nanoplanktonene og picoplanktonene. Og vi ekstraherer da DNA fra disse prøvene. Og vi oppformerer med noe som heter PCR. Her er en maskin vi bruker til det.
et markørgen, så vi får millioner av kopier av det. Og så bestemmer vi sekvensen ved hjelp av noe som heter dypsekvensering på norsk, eller high throughput sequencing på engelsk. Og dette er altså det markørgenet vi ser på. Og da kan vi altså identifisere og bestemme ikke bare hvilke arter som til stede, men også omtrent hvor mye det av de ulike artene. Sånn i grove trekk. Og dette er en figur fra doktorgraden til Eliane Egge, som, der hun undersøkte spesielt den gruppen svepeflagellater. Vi begynte med å fokusere på en gruppe som vi kjenner godt fra før, som vi har studert i dette området. Og det vi så da, der var det et stort mangfold. Vi fant 159, skal vi se, nå kom den, skal vi se, tilbake der, 156 ulike otyver, eller det som representerer arter, og det dobbelt så mange som det vi har funnet gjennom alle tider ved mikroskopering. Rett utenfor vår dør, omtrent. Og det jo også fordi at de små og vanskelig å identifisere og se. Vi må bruke elektronmikroskop. Og vi så også at de fordeler seg, her et slektskapstre med de hovedgruppene innenfor svepeflagellater, og vi ser at de fordeler seg på ulike grupper. Det særlig disse gruppene her, som små flagellater, som er representert. Her ser vi en av de artene. Og de, der fant vi høyest diversitet. Ops, skal vi se. Tilbake, der har vi den også. Her har vi altså også kalkflagellatene i denne gruppen. Og det vi ser er at 15% av alle genotyper som vi fant kunne vi matche med en kjent art. Så 85% representerte ukjente arter. Så her er det altså en stor diversitet som vi ikke kjenner ennå. Og vi ser også at vi har helt nye grener på livets tre, i hvert fall svepeflagellatenets tre. Og det er disse gruppene her. Her fant vi altså 15 ulike arter kanskje, eller som kanskje, og disse representerer nye klasser sannsynligvis. Så det er svært forskjellige de som vi har kjennskap til før med hjelp av sekvensering. Så selv i våre nære farvann så har vi en høy diversitet som vi ikke har kjennskap til fra før. Og så litt om hvordan disse varierer både i mangfold og hvilken sammensetning vi har gjennom året. Det viser disse figurene her. Vi kan begynne med den nederste figuren, hvor vi ser fra juni 2009 til juni 2011 at vi har en variasjon hvor mange arter eller otyver vi har registrert. Vi har høyest mangfold om sommeren og høsten, men lavest mangfold om våren, sånn i begynnelsen av mars, april, eller begynnelsen av mars og slutten av februar, som dere ser her. Og det også da vi har den høyeste biomassen av planteplankton i havet, og som da representert av bare noen ganske få arter, mest kiselalger. Så da har vi også færre svepeflagellater. Og hvis vi ser på hvordan sammensetningen varierer, så ser vi også at den forandrer seg gjennom året. For eksempel om sommeren så dukker denne her rosa arten som er Emiliania haugslæ, kanskje en av de aller vanligste algene på hele jorda. Den er en typisk sommerform. Så sammensetningen varierer. Og denne figuren, den viser hvordan de 156 ulike svepeflagellatene varierer gjennom året. Så her kan vi få veldig detaljerte kunnskaper. Og det vi kan se her er det nedover 156, gruppert etter taksonomiske grupper. Og når det er mørkt, så betyr det at de er veldig tallrike. Og da ser vi at noen, for eksempel denne arten her, Kryskromlina simplex, den forekommer gjennom hele året i høye tettheter. Mens andre arter, for eksempel disse kalkflagellatene, de forekommer stort sett om høsten om vinteren. Så selv nærbeslektede arter som ser veldig like ut, de kan ha helt ulike preferanser til sitt miljø og forekomme under ulike forhold og perioder. Skal vi se. Vi undersøker også disse planteplanktonene i elektronmikroskop, som dere ser her, det fantastiske former.
Og det har sin fordel å også bruke elektronmikroskop, for det ikke alle som da som vi har DNA-sekvenser til. Og det fordi at vi ikke klarer å dyrke de, og da klarer vi heller ikke å få DNA-sekvenser for de. Og for eksempel hele denne gruppen her har vi ikke noen DNA-sekvenser, så da det jo et behov å komplettere med mikroskopi, så vi får et mest mulig komplett bilde av hva som forekommer der. Sandra Granstad-Inschenko, hun har studert hele protistsamfunnet, ikke bare svepeflagellater i Oslofjorden. Og det hun ser da at her ser vi hvilke mangfold er fordelt på hovedgrupper. Og da kan vi se at denne lilla gruppen her, som består av dinoflagellater og ciliater, er veldig artsrik. Også stramnopilene, som inneholder kiselalgene, som vi så i begynnelsen, de er også artsrike. Og så har vi en gruppe her som består av protozoer, det vil si heterotrofe organismer. Her har vi svepeflagellatene. Så det er sånn omtrent artsmangfoldet, men hvordan fordeler de seg da gjennom året? Vi ser samme mønster her. Her er det altså mangfoldet gjennom året, de samme prøvene. Og da ser vi også lavest mangfold om våren, omtrent nå, på denne tiden av året, i februar eller begynnelsen av mars. Hvor vi har våre blomstringer, mens høyest mangfold innenfor, totalt sett innenfor protistene, det er også om sommeren og høsten. Og da kan vi også se på hvordan de ulike gruppene fordeler seg, eller andelen av de ulike gruppene i prøvene, og da ser vi at denne blå gruppen her under våre blomstringer er helt dominerende, og det representerer kiselalgene. Men, og det er klart at noen av de store kan vi jo se i lysmikroskop, men her er det jo også mange små arter som vi ikke hadde kjennskap til fra før, hvilke mengder de forekommer gjennom året. Så det kan vi altså få også ved hjelp av DNA-analysene. Og så kan vi gå over til Arktis. Vi har vært med på et prosjekt som heter Mikropolar, og da har vi vært ute på tokt 5 ganger gjennom et år. Og da har vi vært nord og vest for Svalbard, som dere ser her. Og disse punktene her viser de stasjonene hvor vi har vært. Og vi har gått så langt nord vi kan komme i forhold til isen. For vi har ikke hatt en isbryter, men vi har vært med dette fartøyet her. Og sånn kan det se ut ombord. Så der har vi samlet 50 liter fra hver prøve. Her er det litt lavere tettigheter, og da må jeg ha større volym også. Og vi har samlet fra 4 ulike dyp ned til 1000 meter. Her er det mye ukjent på de dypene. Og også er det få undersøkelser som har vært der vinterstid. Så det her er basal forskning. Vi har da fordelt disse 50 literne på 5 ulike størrelsesgrupper. Så vi lar dette renne gjennom ulike siler, slik at vi kan fordele dem på størrelse. Og de minste størrelsene får vi på disse filtrene her. Og akkurat som tidligere så ekstraherer vi DNA, oppformerer markørgener igjen og sekvenserer med dyp sekvensering. Og det her viser de 20 mest abundante eller mest tallrike otiene eller artene som vi hadde gjennom hele året i Arktis. Og her har vi altså prøvd å klassifisere de til en art. Og det vi ser da er at de aller fleste har vi ikke klart å klassifisere. Ukjent art, ukjent art, ukjent art, ser dere. Her er det mye som er ukjent. Vi har ofte klart å i hvert fall plassere de i en orden. Og vi vet at det her er for eksempel en dinoflagellat, som er den altså mest tallrike av alle. Men vi vet altså ikke hvordan den ser ut, for den har ikke vært dyrket før, og kanskje... Det kan være at den er kjent fra mikroskopi, men at vi ikke vet den sekvensen. Her er det også arter som altså ikke har vært sett tidligere i tillegg, særlig blant de små. Men vi finner også noen kjente arter. Så for eksempel, dette er en kiselalge, Chytosereus gelidius, vet vi fra mikroskoperingen at det er vanlig. Likeså, Pheocystis porcetti er en veldig viktig art i Arktis, som danner enorme oppblomstringer. Så det stemmer. Disse her har vi sett. Men som sagt, mye ukjent. Og her er litt bilder av disse mest tallrike gruppene som vi har funnet i Arktis. Kiselalger er dette her.
dinoflagellat. Og så er det en gruppe som vi ikke finner, som vi ikke har noe kjente arter av, men det er en parasittisk gruppe som altså lever i, det er en slags dinoflagellat som lever inni andre dinoflagellater eller ciliater. Så de er tallrike deler av året. Og så er det altså svepeflagellater som er viktige. Og denne figuren her viser hvordan mangfoldet varierer gjennom året. Og vi ser det samme mønster her, og det er litt spennende når man ser et mønster som går igjen. Her ser vi altså at igjen så har vi hvor mange arter som er til stede gjennom året, og lavest i mai. Og de her er på grunne vann, mens de her som er litt høyere i mai, de er på store dyp. De er på 300 eller 500 eller 1000 meters dyp. Der har vi litt høyere. Så i mørketida, det er jo mørkt helt til ut i mars, og det begynner å bli, det er mørkt i november, da har vi den høyeste, det høyeste mangfoldet. Og så ser vi, hva er det som er så mangfoldig eller artsrikt? Jo, det er særlig denne gruppen her, og den hører altså til dinoflagellater eller ciliater. Og så vil vi jo gjerne vite, ja, men hvilke dinoflagellater er det da? Og hva er det de lever av, og hvordan lever de om vinteren egentlig, når det er mørkt? Da kan vi gå inn på de enkelte, gå dypere og dypere inn i den klassifiseringen. Og det her har vi sett spesielt på picoplanten, som kanskje er aller minst kjent, fordi at de er så små og vanskelige å identifisere. Og da har vi sammenlignet hvordan ser samfunnet ut om sommeren i forhold til vinteren, og hvordan ser det ut i øvre vannmasser i forhold til dype vannmasser. Og da ser vi om sommeren på grunt vann, så er det disse 15 artene som er de mest tallrike. Og hvor mye det er av hver av de representerer disse prikkene her. Så for eksempel Micromonas pusilla, som er en fototrof alge, den utgjør 10% av alle sekvensene her. Og vi har kanskje 1 million sekvenser, så det er ganske gode data. Og alle disse 15 utgjør omtrent 50% av alle sekvenser. Så ser dere, så blir det mindre og mindre av disse ulike artene som forekommer. Det er mange tusen ulike gjennom året. Og noen er svært sjeldne. I hvert fall på dette dypet og på denne tiden. Og vi ser altså at det er alger som dominerer om sommeren på grunne vann. Og så er det også en del såkalte heterotrofe protozoer, som ikke har klorofyll og fotosyntese. Dypere ned så ser vi at jo, det finnes fortsatt noen alger, men så er det denne gruppen som er rødmarkert, som vi antar er parasitter. Vi har ikke noen som vi kjenner... altså, noen kjenner vi av fra før i denne gruppen, og de er parasittiske. Og disse sekvensene som vi får her, de har ikke match med noe som er sekvensert fra før, som vi kjenner, men det er så i slekt. Og vi antar da at disse også er parasitter. De hører til samme gruppe. Og hvordan er det da på vinteren? Da ser vi at algene er ikke tallrike. Og det er kanskje forventet også siden det er mørkt og de trenger lys for å vokse. Så det kan godt være at de finnes her, men at de er en blant de få som bare, eller av de sjeldne som bare overlever i vannmassen. Men det er derimot de parasittene og de heterotrofe protozoene som dominerer både i øvre vannmassene, og i dypvannet så er det virkelig de antatte parasittene som dominerer. Så her ser vi at med disse DNA-metoder så kan vi oppdage former som vi ellers ikke ville vite fantes der, for de lever inne i andre organismer og veldig vanskelig å oppdage med mikroskopering. Og vi kan også se at de faktisk utgjør en veldig stor andel av biomassen i denne størrelsesgruppen i havet, og spesielt da om vinteren og på dypet. Så ved å gjøre disse analysene så kan vi få ny kunnskap som hjelper oss til å forstå hvordan det mikrobielle økosystemet fungerer, og også hvordan de vil påvirkes av ulike miljøfaktorer, for eksempel klimaforandringer. Så litt oppsummering. Da håper jeg dere har sett hvor viktig planteplankton er, både som føde for livet i havet, for andre organismer, men også for produksjon av oksygen og for fangst av CO2. Halvparten altså av all CO2-fangst gjøres av
planteplankton. Og klimaforandringen vil endre vekstforholdene, både for produksjon av planteplankton og også for sammensetningen. Og vi vet ikke helt hvordan dette vil skje. Men vi vet også at produksjonen av både planteplankton, men også høyere trofiske nivåer, avhenger også av sammensetningen. Det er ikke nok å bare se på planteplankton som en gruppenhet, fordi at de har så ulike preferanser til sitt miljø. Og vi kan studere sammensetningen av planteplanktonorganismer med disse DNA-analysene, som vi også kaller for metabarcoding og dypsekvensering. Men det vi ser er at vi ofte kommer bare til ukjent art, så vi trenger flere referansesekvenser. Og vi skal akkurat starte opp et nytt prosjekt nå i sommer, hvor formålet er å skaffe til veie flere referansesekvenser, så vi kan koble både en DNA-sekvens til et utseende til en organisme. Og kunnskap om disse protistenes da, sesongsmessige og romlige forekomst. Altså både hvor mye det er, og hvilke som forekommer sammen, og også hvilke taksonomiske grupper de hører til, det vil også kunne bidra til å forstå hvilken funksjon de har, og også både i næringsnettet, om de er primærprodusenter eller sekundærprodusenter, eller muligens parasitter, og også hvilken funksjon de har i økosystemet. Og da vil jeg til slutt takke både mine kollegaer som har vært med på disse prosjektene og på dette forskningsarbeidet. Og samarbeidspartnere. Og vi har jobbet med flere prosjekter. Fått finansiering av Forskningsrådet og Universitetet Oslo. Og så til slutt vil jeg takke dere for oppmerksomheten. Du kan gå på scenen, du, så kan jeg. Da kan jeg gå rundt med mikrofonen. For Bente har sagt at her er det åpent for spørsmål, og vi har god tid til det. Det er jo helt innenfor, rett og slett, tiden. Så er det spørsmål til Bente? Det vil gjerne at dere snakker i mikrofonen og si gjerne hvem dere er. Bente, takk skal du ha. Ute Krenger på Kjemisk Institutt. Så jeg kan ikke veldig mye om eget. Men det med de siler som du tok for, du tok siler for å dele dem opp i ulike størrelser. Og jeg kan tenke meg at det er jo ikke akkurat som sandkorn som bare faller igjennom, men at du, kan det skje at det er store som så at du ikke riktig skjer med størrelse, og at noen også fanger seg opp og hefter seg ved silene, og du aldri kan opptekke dem? Absolutt. Så det skjer. Så det er ikke på perfekt størrelsesfordeling. Og så, som sagt, både de små kan hekte seg fast i store osiler, og de store kan bli most og skvise igjennom. Så grunnen til at vi gjør denne størrelsesoppdelingen er egentlig at jo større celler de er, jo større genom har de, og jo flere kopier har de også av disse markørgenene, antageligvis. Sånn at ikke de store skal overskygge fullstendig de små, så deler de vi opp og behandler de separat når vi sekvenserer de. Og så ser vi samlet på disse dataene etterpå. Så det er noen som, men så er det noen som faktisk bare forekommer i en størrelsesfraksjon, og da kan det jo fortelle oss noe om at det her er nok en liten art som bare forekommer i picoplanktonene, for eksempel. Eftersom jeg tenkte, eventuelt forlorer du også noen ting, kan det ikke være bra å også sekvensere alt som de har uten osile? Ja, det gjør vi også på andre prosjekter. Så, og det er klart, det er fordeler og ulemper. Da får vi jo på en måte en prøve som alle har like stor sjanse på en måte å bli oppformert. Så vi gjør det også i andre undersøkelser. Men som sagt, vi har sett fordelen ved å fraksjonere, og vi kan få litt mer informasjon også om størrelsen. Men vi gjør begge deler.
Når det kommer til ukjente arter, bruker dere noen andre genetiske markører enn 18S-gen, eller baserer dere alt av identifisering av dem på det ene? Nei, vi har også begynt å bruke andre markørgener, for eksempel den store subenheten, som litt mer variabel. Og vi har sammenlignet hva vi får for resultat med samme prøver, men med ulike markører. Og da kan vi også se at vi har som sagt større variasjon, men det som er problemet da er at vi har færre referansesekvenser, så vi får enda mye mer som er ukjent. Så da må vi i så fall skaffe flere referansesekvenser av andre gener. Det vi også gjør er at nå har jeg ikke sagt så mye om hvordan vi oppformerer disse markørgenene. Vi kan bruke spesifikke primere for en spesifikk gruppe, og det har vi gjort for disse svepeflagellatene. Ellers, de er små og har små genom, så ellers ville vi ikke fått opp så mye av mangfoldet der. Så det er en annen måte også å fange opp mer av mangfoldet, er å ha gruppespesifikke såkalte primere, som er det som starter selve oppformeringen. Men visst, det jobbes med ulike markører for å se på... For det kan passe for ulike grupper også. For eksempel kiselalger, de har jo, og noen dinoflagellater har liten forskjell i dette området, og da er det behov for å gå på andre gener, for eksempel den som heter LSU, eller 28S. Et bispørsmål til det, til de arter som vi da egentlig ikke har beskrevet enda, vil vi forholde oss til genotypen og otus in the future, eller skal der gjennom en... nomenklaturbehandling. Ja, det er jo regler for når man beskriver arter, og når det gjelder den botaniske og zoologiske nomenklaturreglene, så gjelder det at vi må ha en morfologi å knytte til en art. Det vil si vi må finne organismen og vite hvordan den ser ut. Hvis derimot bakterier, så er det jo nomenklaturkoden, så er det nok å vite sekvensen, og så kan du altså beskrive en art basert på DNA-sekvens. Så vi skal få et vitenskapelig navn? Vi trenger navn, og vi trenger å vite hvordan de ser ut. En liten oppfordring til det. Kan man få komme forslag til navn? Eller er det veldig fastsatt? Hvis man har gode forslag. Ja, det har jo vært brukt mange ulike typer av navn. Og for eksempel Huxley, det betyr jo Huxleys alge, og så videre. Så det er mange navn, forskernavn. Man oppkaller kanskje sin veileder eller sin idol. Mer og mer så er det jo et ønske om at de skal beskrive noe om denne arten. Altså enten hvor den vokser eller hvordan den ser ut. Vi skal foreslå Bente Edvard Si. For eksempel. Men jeg har et annet spørsmål, for jeg tenkte litt på det med at de varierer jo ganske mye disse algene, sammensetningen i løpet av året. Og noen forsvinner kanskje nesten helt i løpet av året. Og så lurte jeg litt på, hvor blir de av? Ja? For de kommer jo tilbake igjen. Altså, drar de til syden liksom? Eller dør de helt ut? Og hvordan kommer de tilbake igjen? Eller blir spist opp? Eller hva skjer med alle de som forsvinner? Nei, det er det som jeg synes er så spennende også med disse DNA-metodene, at vi kan jo oppdage det som er så sjeldent også. Og kanskje forekommer i veldig lite antall. Og da ser vi jo at det er et antall med organismer som forekommer i veldig lite antall deler av året, og kanskje på steder, men som er en slags buffer. Så når det kommer gunstige forhold igjen, så kan de blomstre opp. Så de ligger der og lurer, og de kan ligge kanskje i noen, danner hvilesporer på bunn, som ligger på bunn og venter i titals år, før de forholdene blir gunstige igjen og de blomstrer opp. Mens andre antageligvis befinner seg i vannsøylen. De store gruppene som veksler i året, men jeg husker ikke, det er dinoflagellater opp om våren eller omvendt. Kiselalger og dinoflagellater. Ja. Så, men de blir vel, altså det blir utkonkurrert av lyset i løpet av sesongen, som gjør at de rett og slett stopper å vokse en del av året, altså uten å reise til syden. Ja, altså kiselalgene for eksempel, som blomstrer opp, de vokser hurtig, og de vokser hurtig når det er mye næring, men så detter de til bunns. Så nå er de på vei ut i Oslofjorden, så er de nå på vei nedover til bunns, og danner vi hvilesporer. Så det kan vi se nå i vannprøvene, at de danner sånne hvilesporer. Så ligger de der på bunn til kanskje flere år,
til de blir transportert opp igjen opp i lyset og kan danne nye oppblomstringer. Mens dinoflagellatene, de har svømmetråder, så de kan holde seg svømmende oppe. Og de kan også, mange av de kan spise andre alger, så de, selv om det er lite næring, så klarer de å vokse. Mm. Et spørsmål til de, er det flere spørsmål? Dere må vinke og herje hvis dere har plutselig noe dere lurer på. For jeg tenkte på det med de veldig, veldig små. Ja. Det er jo råkult. Mm-hmm. At de bor inne i de andre. Altså det du sa er at det er, du kaller det parasitter. Mm-hmm. Hvorfor? Er det ikke, hvorfor vil du ikke si i utgangspunktet at det er en symbiontisk sammenheng? Grunnen til det er at vi kaller det for antatte parasitter. Og det er på grunn av den plasseringen vi ser. Den er en lik, nært, genetisk lik organismer som vi vet er parasitter. Som altså lever inne i en annen dinoflagellat for eksempel, eller ciliat. Og som da gjør at denne dinoflagellaten har det veldig dårlig. Så når det er en negativ relasjon, så er det... Du ser at dinoflagellaten har det dårlig. Ja. Men den lever også veldig dypt, da. Fordi, altså... Ja, den klarer jo ikke å... Ja, den dør av det. Ja, så parasitten faktisk bruker den. Altså, den dinoflagellaten ville vel helst vært høyere oppe i vannsøylen for å faktisk fotosyntetisere. Nå finnes det jo dinoflagellater som er helt heterotrofe også. Okay. Så det kan også være det. Det kan være det, ja. Mm. Kult. Jeg synes i hvert fall dette er samfunnsrelevant stoff. Mm. Så på denne scenen så bare lokk medstudenter fra SV og de andre fakultet opp her. Mm. Ja. Jeg har et lite spørsmål til. For du sa jo at, disse algene blir jo spist av andre dyr som igjen blir spist av fisk og sånn. Mm. Men kan man på en måte se at algevariasjonen skaper variasjoner i resten av økosystemet også? Så, eller ser dere liksom på hele økosystemet og variasjoner der, og hvordan det liksom starter med algene og sprer seg utover, eller er det liksom bare algene der? Mm. Nei, det vi ser er jo at i de områdene hvor vi har både mye næring, salter og høy algeproduksjon, der har vi også de store fiskeriene, for eksempel langs Norges kyst. Og det er jo fordi at vi har også gode vekstforhold for alger. Mens for eksempel ute i Sargassohavet, der er det lite næring og lite algebiomasse, og dermed også lite mat til høyere trofinivåer. Og lave ikke så stor fiskeproduksjon. Så det er sånne mønster man ser. Men hva skjer da hvis algene får dårlige forhold, hvis det blir lagdelt med ferskvann på toppen og saltvann og næring under, så hvordan vil det påvirke økosystemene da? Ja, altså det vi frykter i hvert fall, det er jo at lavere algeproduksjon vil føre til mindre dyreplankton, og dermed mindre mat for fisk, og kanskje også mindre fiskeproduksjon. Ganske direkte konsekvens. Ja, altså vi vet jo ikke, men det er jo i hvert fall et scenario som man kan frykte. Ja, veldig, veldig bra og interessant og fantastisk. Jeg synes de er i tillegg så vakre. Planteplassen er bare helt vakkert. Så jeg virkelig tar med dere det jeg har printet ut. Bente har, jeg har ikke tall på hvor mange artikler I gode vitenskapelige tidsskrifter som dere kan ta med hjem og lese på senga i kveld. Det er ikke alt, men let henne opp ellers også. Jeg ser at Bente er med på veldig masse spennende prosjekter innenfor marin forskning. Jeg må også komme med dagens kunngjøringer før vi takker deg helt av. Fordi det skjer så mye her i Realfagsbiblioteket. Det er fysikk tirsdag til tirsdag. Jeg vet at Stølen og Mo, altså rektorkandidater, skal komme med et utdanningsmanifest. Det skjer her til mandag. Og så er det en ting jeg har lyst til å nevne som jeg synes er spennende for alle, rett og slett, som skriver. Og det er at UB arrangerer en skrivernatt. En natt på biblioteket. Og det er jo bare så spennende. Altså det er virkelig sånn, er man i faktisk avslutningsfasen for master, så er det jo utrolig bra kveld å bruke tiden sin. Det skal skje nede på Geosverdrups hus med referansebehandlingshjelp eller faktisk skrivehjelp innenfor alle sjanger egentlig.
Så møt opp. Jeg tror man får både noe å spise og drikke helt til klokka 12 om natten. Så skal vi selvfølgelig feire påske med påskehareutstilling og eggene. Da må dere være med på konkurranse, som vi regner med at det premier I trist fasong. Hvis dere løser alle gåtene oppe I biblioteket. Og så det selvfølgelig Abels tårn I morgen. Vafler og vitenskap klokka 10.03. Det ukas høydepunkt med NRK P2 her på scenen. Og jeg tror Elina vil takke Bente for kveldens foredrag. Ja, så da det siste ord på vegne av Biotorsdag og Tone Fredsvik Gregers. Du har en liten gave som du kan kose deg med. Og så må jeg også minne om at neste Biotorsdag det torsdag 27. april. Da kommer forsker Tore Slagsvold. Han kommer til å snakke om kjærlighet, utroskap, hva som skjer om du født sånn eller blitt sånn. Og det da snakk om fugler, ikke mennesker. Men det sikkert en viss, det kan jo hende at det en viss overføringsverdi. Det I hvert fall de kanskje store spørsmålene om farskap og morskap og ekteskap, utroskap, det meste av skap innenfor fuglekassa, egentlig. Så vel møtt 27. april. Og med det så takker jeg deg. Takk.